Åsmund Feidje lager musikken til Nervøse tider. Han den prisbelønt komponist og musiker, som også har laget musikken til over 40 radioteatre. Men han startet sin karriere på slutten av 60-tallet som medlem av den legendariske progrockgruppen Rain, som var så kompromissløst eksperimenterende at de til slutt bare fikk spille på Høvikodden. I dag har vi tatt med en liten overraskelse til ham i studio. Åsmund! Terje har funnet noe her, så vi tenkte hadde vært veldig fint om du kunne signere for oss, for dette jo et samleobjekt. Singlen fra Triola, musikken fra fjernsynsfilmen Rivalen, som Klaus Havgrup skrev da manus til og delerlagde musikken i. Kan ikke, jeg vil gjerne ha navntrekket ditt der, for jeg da Rain-materiale-arkivar i nervøse tider. Her oppe, så synes jeg.